Hei, det Toril fra Norsk på nett. Og velkommen til denne lille videoen. Og her skal jeg fortelle deg om 6 veldig vanlige feil som mange som skal lære norsk, gjør. Og den første feilen, det er å passe på at verbet er på plass nummer 2 i fortellende setninger. Det er veldig viktig på norsk. Og selv om vi kan flytte litt på noen av setningsleddene i setningen, som blant annet tiden som kan stå helt foran eller helt bak i setningen, så må vi huske på at vi skal ha verbet på plass nummer 2. Da ser vi på eksempler. Jeg skal på kino i dag. I dag skal jeg på kino. Der ser vi, der flytter vi tiden i den andre setningen foran, men verbet kommer fortsatt på plass nummer 2. Du kan altså ikke si «I dag jeg skal på kino». Det blir feil ordstilling på norsk. Og dette er en av de feilene som jeg ser aller mest hos mine studenter. Da skal vi gå til feil nummer 2. Og det er har og her. Veldig mange blander sammen disse ordene, fordi de er jo ganske like. Men har er presens av verbet å ha. Og her er et stedsadverb. Og her må vi også huske på at vi uttaler e som æ. Vi sier ikke her, men vi sier her. Eksempler med verbet har. Jeg har en bil. Hun har med seg matpakke på jobben. Eksempler med stedsadverbet her. Jeg bor her i Oslo. Han har vært her i 2 uker. Feil nummer 3 er å skille mellom hver dag og hverdag. Hver dag betyr hver eneste dag, og vi skriver hver dag i 2 ord. Mens hverdag, det uttaler vi annerledes, og vi skriver det i 1 ord, og det betyr alle arbeidsdager, men ikke helg og helligdager. Da skal vi se litt på eksempler, og vi starter med hver dag. Jeg spiser frokost hver dag. Og så kommer det et eksempel med hverdager. I ei uke er det 5 hverdager. Altså mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag er hverdager, lørdag og søndag er helg. Feil nummer 4. Når vi snakker om hvilken farge noe har på norsk, bruker vi normalt bare adjektivet. Eksempler. Bilen er blå. Stolene er brune. Hun har svart hår. Han liker røde klær. Vi sier altså ikke bilen er blå farge, eller bilen har blå farge. Vi bruker ikke substantivet farge som regel når vi forteller om fargen på ting. Vi bruker bare adjektivet. Feil nummer 5. Mye og godt. Mange blander litt når de bruker mye og godt. For både mye og godt er adverb, men med litt forskjellig betydning. For mye det viser til kvantitet eller mengde, og godt viser mer til kvalitet eller smak. Og etter verbet liker, så bruker vi godt. Eksempler med godt.
Jeg liker godt søte frukter. Han liker seg godt i London. Hun liker godt å jobbe om natta. Så ser vi på eksempler med mye. Han arbeider mye. Her har vi mengde. Hun spiser alltid veldig mye til lunsj. Vi trener mye for å holde oss i form. Men vi kan altså ikke si «Jeg liker mye søte frukter», «Han liker seg mye i London», eller «Hun liker mye å jobbe om natta». Det blir feil på norsk. Så skal vi se på den siste feilen, nummer 6, og det er verbene synes og tror. Her er det veldig lett å blande, så det er viktig at du vet hva som er forskjell i betydningen av disse to verbene. Og synes, det bruker du om din personlige mening. Og verbene synes og mene, det betyr det samme. Altså det er synonymer, så de kan du bruke om hverandre. Tror, derimot, det bruker du om noe du ikke er sikker på. Ofte så bruker vi tror når vi snakker om framtid. Og her skal vi se på eksempler med synes. Jeg synes fisk er bedre enn kjøtt. Og det er min personlige mening. Han synes Paris er den peneste byen i Europa. Hun synes at jeg bør søke på jobben. Eksempler med tror. Hun tror at hun kommer til å stryke på eksamen. Men hun vet ikke. Jeg tror det blir regn i morgen. Han tror ikke at hun kommer på festen på lørdag. Så jeg håper at du ser forskjellen på disse to verbene, og at det hjelper deg til å bruke de riktig. Da skal jeg avslutte denne lille videoen, og takk for at du så på. Og ha det bra så lenge fra Toril i Norsk på nett.